Ja. Roy, tusen takk for at du kom med meg på kanalen min YouTube om samme språk i Kautokeino. Kan du si noe om barnehagen? Ja, vi er da en studentbarnehage i tilknytning til Samisk høyskole. Samisk barnehage med 3 avdelinger, varierende antall barn, men per nå så har vi da lov til å ha 29 barn på barnehage. Nordsamisk er språket vi snakker hver dag i barnehagen. Det er språket vi bruker når vi prater med barna. Det vi har på veggene her, sanger og diverse andre plakater med sånt, der vi prøver å vise det samiske. Gjennom året så har vi mye forskjellige aktiviteter innen tradisjonell kunnskap som vi prøver å ta barna med på og lære. Roy, Ja. som leder til Samisk barnehage i Kautokeino, hva er utfordringene med å opplære barn i og på samisk språk? De største, hvis du spør om utfordringer, tenker jeg jo det at en stor del av utfordringen er jo det at vi har veldig lite bøker i forhold til norsk. Vi har veldig lite forskjellige tilbud på nettressurser. Så du tenker at det er ikke nok samiske bøker? Det er ikke nok nordsamiske bøker. Og der er jo også dilemmaet det at vi har ikke nok nordsamiske bøker, og nordsamiske bøker har vi egentlig en god del av, men de mindre samiske språkene har veldig, veldig lite i forhold til oss. Ikke nok samiske bøker for små barn? Nei, Ja, det er det ikke. Det er ikke nok. Det er ikke veldig aldeles. Og så er det jo det at da må man vanskelig å få tak i, eller du må vite hvor du får tak i det her. Du må vite hvor du finner informasjon om diverse. Vi har jo en nettside der man jobber med å få samlet alt av læremidler og læringsressurser, som til en viss grad har lyktes, men det kunne vært en enda bedre. Det er mye som mangler der. Det er mye samiske sanger som du ser bak her på veggen. Det er vanskelig å finne tekster til dem og sånne der ting. Man hadde fått det en plass der man finner det lett. Og så skal du ha en sang om sola, så søker du der, så finner du sangen om sola på samisk. At du ikke må vite at i den boka du holder der er det noen sanger som er veldig vanlige. Hvis ikke du vet at det er en sang som står i den boka der, så må du nesten vite hvilke bøker det finnes tekster til den der sangen eller den der sangen. Kanskje du ikke vet om noen sanger. Yngre generasjoner kanskje ikke kjenner til de her tidligere bøkene når det begynte å komme med samiske barnesang, bokbøker og sånn der. Og at det skal være enklere for dem også å finne tak i sånt. Hvordan kan du overvinne disse utfordringene? Det er jo bare, vi må jobbe hver dag med å være bevisst og være gode språkforbilder for våre barn her. Og i en viss grad vi selv ganske viktige leverandører av læremidler. Vi lager mye selv. Kunne kanskje blitt flinkere til å dele. Mange er flinke til å dele det de lager, men man kunne blitt enda flinkere til det også. Men det er mangler innen ganske mye av læremidler. Det er utfordrende. Vi jobber opp imot myndigheter, få dem til å forstå. Ja, vi har tett samarbeid med Sametinget og ytre våre ønsker til dem om hva vi hadde ønsket mer av. Men igjen, det er store mangler i nordsamisk, og det er enda større mangler innen læremidler i mindre samiske språk. Og Sametinget må prioritere den potten de har årlig til læremiddelproduksjon mellom de forskjellige språkene. Og da kan det bli litt sånn uønskede gnisninger mellom sørsamisk og nordsamisk. At sørsamisk føler at nordsamisk vinner, og hvis en av andre året så er det sørsamisk som prioriteres, så føler vi kanskje i nordsamisk at hvorfor prioriteres det? Da blir det liksom, og jeg bruker av og til jeg har spurt meg om det er en ønsket politikk fra høyeste hold i Norge at det skal være sånn. Man skal ha denne konflikten skal være der. I stedet for at man tar et skikkelig krafttak og løfter læremiddelproduksjon til alle samiske språk. I stedet for at man så til stor grad må prioritere. Og det er ikke så mange læremiddelprodusenter, og de søker jo da Sametinget om midler, kan ha et veldig godt prosjekt og får avslag. Hva gjør det med produksjonen? Kanskje det er et læremiddel som absolutt skulle vært der, som ikke blir gjennomført på grunn av at man ikke fikk midler til det da man søkte om tilskudd til det. Det er mye, og da er vi bare inne på læremidler. Men også det her med at bemanningsnormen i Norge, det er en viss bemanningsnorm, en minimumsnorm
som fungerer som norm. Altså det, hvor mange ansatte skal du ha per barn? Og, ikke sant? Sånn som normen er i dag, så vanskeliggjør det sånn en-til-en læringssituasjon for små barn på grunn av at man er litt presset, eller ganske presset på det. Man ikke har tid til å ha en god læringssituasjon med et enkelt barn eller en barnegruppe i like stor grad som man kanskje hadde ønsket. Det skjer jo, men man får kanskje ikke vært så nøye på det, eller hadde man... Right. Er det noe økonomisk støtte fra myndigheten? Vi får tilskudd fra kommunen for først et tilskudd, altså en rammeoverføring til kommunen og etter hvor mange antall barn man har i kommunen. Så vi blir regnet som en privat barnehage, så vi får omkring 85% av det kommunale barnehage bruker til sine barnehager. Det får vi i støtte fra kommunen da. Og i tillegg så søker vi årlig Sametinget om støtte til å ha samisk barnehage. Og man må vel være så ærlig å si det at uten Sametingets støtte så hadde vi nesten vært innenfor de her 4 veggene, eller vært innenfor det gjerdet her. For med den her offentlige støtte, altså kommunale støtte, holder det knapt nok. Altså det er knapt nok som man får dekket lønn til de ansatte. Så Sametingets stipend gjør at vi får reist ut på ekskursjoner, vært på turer rundt i nærområdet, og det er jo da takket være dem at vi har mulighet til det. Selvfølgelig så kan vi jo bruke nærområdet her til turer, men man vil jo komme seg lenger bort. Man må kunne leie skute, og leie seg buss og sånne ting for å komme seg litt lenger unna og få drevet med sånne ting. Så det muliggjør egentlig ikke det tilskuddet vi får fra kommunen eller staten per dags dato. Snakker alle barn her nordsamisk? Alle barna som er her lærer seg nordsamisk. Ikke alle snakker det flytende enda. Selvfølgelig så er jo de i den yngste avdelingen, de har jo ikke fått noe språk enda. Men de hører språket fra de er små i småbarnsavdelingen, og når de nå utvikler språk, så er det nordsamisk de snakker. Så ikke alle barn som får opplæring her snakker nordsamisk hjemme? Nei. Det har vært en varierende på det, om de snakker nordsamisk hjemme. Det kan være at en forelder ikke snakker nordsamisk, og da vinner ofte det språket hjemme. Det har vi et eksempel på. Og også eksempler på foreldre ikke snakker et av de språkene, de offisielle språkene i Norge, som også har vært her i barnehagen og lært seg samisk. Roy, tror du at det er nok barnehageopplæring i og på samme språk i Finnmark? I Finnmark er det nok ikke nok. Ikke på det nivået som man kanskje skulle vært. Og det har nok en god del, der har fornorskningen en god del av årsaken til at det ikke er helt der, eller det er langt fra der hvor man egentlig skulle vært i dag. Men her i Kautokeino så skjer jo alt på nordsamisk, både på skole og barnehage. Så her er det nok. Okay. I Kautokeino? Kautokeino. Okay. Men vi har faktisk et prosjekt gående nå i Kautokeino barnehagen på at vi skal bli enda mer bevisst på å bruke samisk, og enda bevisst på språk, og få det enda tydeligere frem, være enda bedre språkforbilder. Og uten å si at vi ikke er det allerede i dag, men at vi skal bli enda bedre, at vi skal bli enda bedre språkforbilder for de ungene som vokser opp og som er hos. Roy, hvor mange samiske barnehager i Kautokeino? Kautokeino har 3 kommunale barnehager. 3 kommunale, og så er det 2 private barnehager her i Kautokeino sentrum. Og så har man en barnehage i Masi. Der er det ikke så mange barn, men likevel et veldig viktig tilbud i Masi for at familier skal trives og kunne bo der. Må man ha et barnehagetilbud der også. Alright. Ja. Jeg har noen spørsmål til deg om deg selv. Vokste du opp med å snakke nordsamisk hjemme? Det gjorde jeg. Jeg vokste opp med å snakke nordsamisk hjemme. Det gjorde jeg. Så alle familien din snakker nordsamisk? Hele min familie snakker nordsamisk. Eller min avdøde farfar, han var norsk, og han pratet norsk da. Men utover det så var det nordsamisk. Det gikk i.
Jeg var aldri i barnehage som ung. Jeg vokste opp, min barnehage var hos mine morfar og mormor. Der det gikk i samisk. De hadde bondegård og det med det, og det var der jeg vokste opp. Der hadde jeg mye slekt og venner i nærheten. Vi var mange barn som ikke var i barnehage, så vi vokste opp sånn. Og det gikk kun på samisk. Din far og din mor snakker nordsamisk? De snakker nordsamisk, ja. Men kan man si det, tilfeldighetene ville ha til at vi flyttet til et område i Karasjok da, der det bodde mange norsktalende. Og min mor har i ettertid fortalt at de første par dagene etter at vi hadde flyttet dit og hadde vært ute og lekt med ungene der i nærmiljøet, og kommet inn gråten og sier at jeg forstår ikke hva de sier, for da var jo samisk kun det språket jeg kunne. Og jeg ble jo etter hvert gode venner med de her naboer, de var i samme alder som meg, og når skoletida kom, så mener jeg at jeg fikk være med på å bestemme det at jeg ville gå i samme klasse som dem. Så det ble det sånn. Og hjemme snakket vi fortsatt samisk, blant med alle andre venner som snakket samisk, så snakket jeg samisk med dem. Men i skoletida så var det jo norsk. Og man ble vel kanskje ikke selv om vi er i et kjernesamisk område, så har jeg i ettertid tenkt at man har ikke vært så veldig god på det å få det samiske perspektivet fram i en norsk klasse, som man kunne vært. For min egen del så var det jo sånn, hadde jo samisk undervisning, men ikke alle de som i klassen min snakket like godt samisk som meg. Mange av dem gjorde det, men det var noen som ikke var på det, at de pratet det flytende og pratet det til daglig, som hadde det som undervisning. Så man kunne vel kanskje også, delvis kunne vel vi også vært, jeg og min familie vært hardere på det at jeg skal få opplæring på mitt eget, altså på det nivået jeg var på. Men det ble da ikke sånn, så jeg gikk 9 år i grunnskole i norsk klasse, og likeså på samisk videregående skole i Karasjok, så var det jo også mye norsk. Det var de samme folkene man vokste opp med, som man gikk i klasse med, så det var jo mest norsk, selv om vi også da pratet samisk med de som pratet samisk. Så du gikk på norsk? Jeg gikk i norsk klasse. Det var i Karasjok da jeg vokste opp, så hadde vi en klasse for de norsktalende, en klasse for samisktalende, og en klasse for de som var i reindrift. Det var en egen klasse for dem, som var mer tilpasset til deres kalender, holdt jeg på å si, at det skulle være enklere for dem å få seg fri og sånt. Og da var det en ganske stor overgang å komme ned på samisk høyskole her, og plutselig skulle skrive, snakke, og alt foregikk på samisk. Man skulle skrive lange innleveringer på samisk. Men samtidig så følte man liksom at man tok noe igjen, at man på en måte hadde mistet en del av det samiske på grunn av at man gikk i norsk klasse. Men de snakker nordsamisk nå hver dag på arbeidsplassen? Ja, på arbeidsplassen og hjemme. Ja. Min kone er også nordsamisk. Våre barn snakkes nordsamisk, og sånn er det. Sånn er det i dag. Men det var en overgang å komme hit. Man blir man blir eldre også. Kanskje man begynner å se verdien av språket enda mer. Kanskje noe som man får barna. Man ser verdien i det. Så der er jo faktisk, jeg har en barndomskompis som jeg vokste opp med som Vike, som også har samme bakgrunn som meg, med at begge foreldrene snakker nordsamisk, men også ikke norsk klasse. Men vi har snakket norsk oss imellom hele tiden. Men når vi ble rundt 25 år gamle, så fant vi ut at nei, nå switcher vi om. Nå begynner vi å snakke samisk oss imellom. Det var veldig uvant å snakke, men samtidig også godt. Altså, det var en sånn periode der det var litt rart å snakke nordsamisk med han, men nå er det helt naturlig. Så det, ja. Roy, jeg har et veldig interessant spørsmål til deg. Fra 1 til 10, hvor viktig samme språk for deg? Ja, det er jo vel et 10. Det er viktig, og det er derfor vi også prøver å bli enda mer bevisst på språket. Roy, ja. Jeg har et spørsmål som veldig, veldig viktig for samer. Du sa tidligere at du ønsker alle samer skal kunne samisk i fremtiden. Ja. Du også går 10 point at samespråk veldig, veldig viktig for deg som same. Så mitt siste spørsmål til deg er du bekymret for fremtiden til samespråk? Skal jeg ta det på samisk eller norsk? Ja, først på samisk. Okay. Etterpå på norsk. Jo,
Lämmungal muhtimuutin variasuvan. Kuudatte isläätte unnan pahkuneuvo saamikilli. Taloin hui vailvas ophedjit saami maanaja. Sikkes maanakäydin skolet. Täällä vähän variasahti tilli just nummo tällä. Täällä mainu että kievrakkielä että kielä ma kullui ja oinoi hänmusta sosiaalimedia. Täällä että englanniskielellä tarkielellä. Täällä on mest että englanniskielellä voitte tarkielellä patsimai. Millä vähän reututus outella säikki äkty. Jag måste säga att det är något bekymret för framtiden. Men samtidigt ganska positivt. Det glemte jag si på samisk. Men det är att vi har de mangler vi har i läromedel i skola och barnehage. Man ser att det är en mangel på lärare och både i barnehage, samiska lärare i både barnehage och skola. Det som de språken eller det språket håller på att si som vinner nu. Alltså det man hör och ser mest av är ju engelska. Som förr kanske var norsk som var det som var det vanligaste språket man såg på tv och hörde på radio och så på net. Idag är det nästan som att engelskan vinner mot norska så att norsken blir glömd. Man går rätt över till engelska och det blir det vanliga. Dominerar engelska språk. Joo, ja tämän kuulla ja muhtumin kuulla mä ei telkkaa huksimista. Man hör också av och till exempel på det när barn snackar om hur de bygger upp sättningen. Den engelsk sättning. Ja. Det är ju ett gott tecken. Jag har helt enkelt ska på dem. Och så planer engelsk och samisk samman. Det är också ganska mycket. Det hör man ju också exempel på att det första den kommer på det engelska ordet på det här, men man liksom tänker på det är på sån. Och det är också en helt bra utveckling, men jag tror att vi ska genom det att vi har gått samisk barnehagetillbud och goda samiska skolor så klarar man att upprätthålla och kanske också utveckla, alltså få nivå på samiskt och hålla sig på det nivå man önskar. Så du är bekymrad? Ja, men man kan ju inte vara, man är ju bekymrad selvfølgelig på något vis, men samtidigt så ser man ju hur man har klart att komma till det man är idag, alltså med både barnehage och skolor. Så det har ju varit en positiv utveckling hela tiden. Men så har det ju kommit nu de senare åren så har det ju kommit in det här med sociala medier speciellt och internet eller nätresurser som stjäler mycket av fokus ifrån barnen och så. Hvis inte vi klarar att få det fokuset. Ja, hvis inte vi klarar att få in ett samiskt alternativ i det här, att man får fler tillbud på de samiska språk i det stora nätet, så kan det gå den vägen att man men så negativ så bekymret det är inte, men det är ju selvfølgelig bekymrande att se den utvecklingen med. Bra. Tusen tack för att du deltog i denna video med mig om upplärning i och på samiska i barnehage.